jeg ønsker å fortelle om dette her, om at du er skapt, først og fremst så er du skapt i Guds bilde. Bare vit dette her, vit dette her, vit dette her. Du er elsket av Gud. Det er det eneste du trenger å vite. Hei og velkommen til denne undervisningen i dag. Og i dag så skal jeg også snakke om et tema som handler om dette her med tro. Og sist uke, hvis du følger med på ukens undervisning, så hadde jeg en undervisning sist uke om dette med tro, og at tro ikke er vanskelig å være tema for den undervisningen. Så få gjerne med deg den også hvis du skulle ønske det. Og jeg startet egentlig, for to uker siden så startet jeg egentlig med en undervisning som handler om det med å gå på vannet, at Peter gikk på vannet. Og jeg hadde egentlig bare tenkt en undervisning. Men ikke sant, dette med å gå på vannet, det handler egentlig om tro. Så jeg begynte å tenke litt rundt dette her med tro. Og derfor så delte jeg en annen undervisning forrige uke om at tro ikke er vanskelig. For ofte så kan vi se på tro som noe som er vanskelig. Så få gjerne med deg de to forrige undervisningene som jeg har også. Og kanskje jeg kommer til å lage en serie ut av dette her sånn, så du kan få med deg hele serien. Men disse delene, de står litt for seg selv, men denne delen i dag og neste del kommer til å være litt mer i ett. Er litt mer sammen. Jeg tror ikke jeg blir helt ferdig med alt jeg skal si her i dag, så jeg ønsker å lage to deler av den undervisningen som jeg skal ha for deg i dag. Og den undervisningen jeg skal ha for deg i dag, det handler om sagt fremdeles om tro. Men jeg sist uke så fikk jeg en kommentar, og som gjorde at jeg egentlig fikk meg til å tenke litt mer rundt dette med tro. Og kommentaret var dette her, at det er ikke vår tro, men det er Jesus sin tro. Og jeg begynte å tenke litt rundt dette her, fordi jeg har hørt et utsagn noen ganger at det handler ikke om vår tro, det handler om Jesus sin tro. Og jeg er ikke helt uenig med det utsagnet. I mange tilfeller her så er det snakk om det. Det er ikke snakk om vår tro, men det er snakk om Jesus sin tro. Men på den andre siden så tror jeg ikke at vår tro er helt passiv heller. Så jeg skal komme inn på disse tingene, og jeg skal prøve å forklare deg disse tingene i dag. Så som sagt så er jeg ikke helt uenig med dette her, at det handler om Jesus sin tro. Men det først og fremst handler om er å se hvor troen starter hen. Og hva Jesus gjorde for oss å sette vår lit til det som han har allerede gjort. Sette vår lit til hans tro. Og jeg tror det er noe av det det handler om. Det handler om at vi må sette vår lit til hans tro. Og denne kommentaren også kan egentlig, hvis du setter den alene, så tror jeg den kan gi rom for en del misforståelser. Så jeg skal si litt rundt dette her nå, dette temaet her sånn, om at det ikke handler om vår tro, men om Guds tro. Og er det slik at alt bare handler om hans tro nå? At vår tro spiller ikke noen rolle, at vi ikke har noe på en måte, vi har ikke noe tro lenger, på en måte. Er det det handler om? Eller hva handler det egentlig om? For jeg tror at dette utsagnet kan kanskje misforstått, og jeg tror kanskje det har blitt misforstått i en del sammenheng. Kanskje det er ikke sant at vi har kommet en ny retning i de siste par årene som går veldig mye ut på dette med nåden. Jeg har finnet ut nåden, håper jeg, igjen på nytt igjen. Og det er veldig mye rundt det som personlig har betydd veldig mye for meg. Så derfor har jeg vært borti disse utsagnene egentlig. Men hvis man trekker det litt for langt, så kan man kanskje... Så tror jeg vi kanskje går i en felle. Så tror jeg kanskje ikke det er helt riktig. Så tror jeg kanskje det er å misforstå dette utsagnet, spesielt med tro. Og ofte så kan vi være litt redde for det, at jeg har ikke tro nok, ikke sant? Det er mange som stresser rundt dette her. At jeg har ikke tro nok, jeg må prøve å tro mer. Og så prøver man å ta seg sammen og tro mer, og så prøver man å bli helbredet, og så prøver man på det ene og det andre. Og så får man det ikke til. Og man tenker at jeg har for liten tro, og jeg må prøve å få større tro, og så videre. Og i den sammenhengen så er jeg helt enig med dette utsagnet. Det handler ikke om vår tro, men det handler om hans tro. Men det er ikke sånn slik at vi er totalt passive i dette her. Og det er det jeg ønsker å komme frem til i dag. Det er det jeg ønsker å vise deg i dag. Og det er ikke sånn at vår tro kan vi bare kaste ut av vinduet på en måte. At vi har ingenting egentlig, eller på en måte vi har ikke noe valg på en måte. Hvis det hadde vært slik, så ville alle vært kristne. Ikke sant? Det hadde alle kommet til himmelen. Og kanskje hvis du går i denne retningen av universalismen, så ville du kanskje tro dette her.
at når det snakkes om for eksempel Hebreerne 12:2, der det snakker om at Jesus er troens opphavsmann og fullender, det starter og slutter med Jesus. Så derfor så handler det ikke om vår tro i det hele tatt. Det handler om hva Jesus har gjort og gjort for menneskeheten, og så alle som alle etter Jesus, de tilhører egentlig Jesus, de er egentlig på vei til himmelen. Så du kan egentlig trekke det så langt, og da begynner det å bli farlig, ikke sant? Vi har en rolle å spille i dette her med tro. Men tro er ikke å streve, tro er ikke å prøve å få til ting, tro er ikke de tingene der sånn. Og igjen så skal jeg prøve å forklare deg hva tro er, og egentlig så kom jeg inn på det siste uke, da jeg snakket om vår tro. For jeg tror egentlig det er snakk om to typer tro. Ikke sant? Selv utsagnet er sånn, at det handler ikke om vår tro, det handler om hans tro. Så det er to typer tro, ikke sant? Det handler om vår tro, og det er hans tro. Og det er en menneskelig tro, på en måte, og det er hans tro, en overnaturlig tro. Det er viktig at man ikke blander de to tingene også, og ser hva er det som er min tro, hva er det som er Guds tro. Og hva er det jeg må gjøre opp og se, hva er det min tro går ut på? Det er det som er viktig. Hva er det min tro går ut på? Og hva er det Guds tro går ut på? Og jeg vil si det veldig enkelt slik at det er troen på Jesus. Det er ikke sant? Hebreerbrevet 12 så snakker de om at det er troen såpass man fullender. Og noen har dratt det som sagt så langt at man snakker om at det gjelder ikke min tro. Min tro gjelder ikke lenger, på en måte. Men hvis du ser i sammenhengen i Hebreerne 12:2 så snakker du om at Jesus han er vårt forbilde. Han er vårt forbilde, og vi må se på ham, ha fokuset på ham. Fest øynene deres på Jesus, han som er troens opphavsmann og fullender. Så at dere kan gå gjennom de vanskelige tingene, ikke sant? Nå er liksom fritt her sånn oversatt, men det snakkes om at det er de vanskeligheter som de går gjennom, og synd som henger fast ved oss. For kan du si, Jesus har allerede overvunnet synd, ikke sant? Han overvant synd på korset. Han gjorde ting mulig for oss. Han gjorde alt for oss. Og hva vi må gjøre, er å sette vår lit til det han har gjort. Og sette vår fokus på Jesus. Han som er troens opphavsmann og fullender. Så vi må fokuse på ham. Så vår tro må være på ham. Og det er det hele handler om. Ha fokuset på Jesus. Ha vår tro på ham. Det er det hele handler om egentlig. Og da vil alt andre egentlig falle på plass. Alt det med frelse, helbredelse og alle disse tingene egentlig vil falle på plass. Fordi vår tro handler om å sette vår tillit til han. Og velge. Og jeg snakket siste gang om dette her. At tro er et valg, først og fremst. Om vi velger å se på Jesus. Noen ganger så kan vi velge å se vekk og se på omstendighetene, slik som Peter gjorde. Vi kan velge å se andre veier. Og vi kan ha fokuset vekk fra Jesus. Men det som vi trenger å gjøre er å ha fokuset på Jesus, han som er troens opphavsmann og fullender. Ja, han er det. Og når vi ser det, at han er troens opphavsmann og fullender, så vil det gi oss styrke. Så vil det gi oss hjelp når vanskelige ting kommer vår vei, når synd kommer og frister oss. Og husk at synd ikke er deg heller, men den ønsker å komme og friste deg. Den ønsker å komme og kontrollere livet ditt. Den ønsker å gjøre det. Men i dette her så kan vi se på Jesus, han som overvant synd. Han som overvant syndens makt i ditt liv. Han som overvant sykdom i ditt liv. Han som overvant alle omstendigheter, alle vanskeligheter i ditt liv. Du kan sette ha fokuset på ham. Og det er det som det gjelder. Ha fokuset på Jesus. Og vi har hørt dette en utsagn før, ikke sant? Det handler alt om Jesus. Det, ikke sant? Se på Jesus, jeg vil løfte med blikk og se på han slik som han er, og så videre. Vi har sanger rundt dette her. Vi har noen gamle sanger rundt dette her. Og jeg vil si at det handler om det. Ha blikket festet på Jesus. For han som er troens opphavsmann og fullender. Og når vi har blikket festet på ham, og det er tro. Det er et valg som vi tar. Og det er vår tro. At vi må velge å tro ham. Og når vi tror ham, så vil hans tro begynne å fungere. Hans tro i oss. Vet du, at hans tro, den er fremdeles, den er allerede der. Den er allerede i oss. Når vi tok imot Jesus, når vi ble kristne, så flyttet Jesus inn på innsiden av oss. Og alle åndens frukter blant annet, og jeg skal komme tilbake til det. Men så flyttet Jesus inn på innsiden av oss. Vi har alle åndens frukter. Og tro, det står faktisk trofasthet på norsk, men det står faktisk tro er en av åndens frukter.
Så det noe som allerede der. Hans tro, den allerede der på innsiden. Hans kjærlighet allerede der på innsiden. Men det handler om for oss å oppdage det. Og få øynene opp for det. Og det det som vår oppgave, å få øynene opp for det. Og vi må velge å gjøre det. Vi må velge å tro det også. Det et valg som vi må ta. Vi må velge å tro at det Jesus har gjort for oss, virkelig sant. Og med fokus på han. Det han har gjort for oss allerede. Det handler ikke om hva du skal prøve å få til. Det handler ikke om hva du skal prøve å bli helbredet. Jesus har allerede gjort det. Du bare trenger å få øynene opp for det. Og sette din lit til han. At han har gjort det. Og ha fokus på han som har troen såpass som han har fullender. Og det ikke noe du trenger å stresse med. Og det troen også som vil åpne opp våre øyne, så vi kan se mer og mer hva Jesus allerede har gjort for oss. Vi må ta det imot i tro. Det som Jesus har gjort for oss, det må vi ta imot i tro. Alt fra frelsen til helbredelse må vi ta imot i tro, men vi må få fokuset på det, først av alt. Og når vi får det, så begynner vi å se ting, og vi begynner å oppdage ting. Hva han har gjort for oss. Og jo mer vi oppdager det, jo mer vil vi se at de tingene også blir virkelighet i våre liv. Så det starter med Jesus. Alt starter med Jesus, og vi trenger å fokusere på hans tro, hans, hvem han og så videre. Det kanskje også noen som tror det, at man kan sette inn Jesus der det står tro. Hvis man kommer tilbake til litt denne universalist-tankegangen, egentlig, så det kanskje noen som tenker at man kan sette inn Jesus der det står tro. Men det blant annet veldig vanskelig i romerne 1, 16 og 17, for eksempel, der det står at «For jeg skammer meg ikke over evangeliet, det Guds kraft til frelse for hver den som tror. Jøde først, så greker». Så hvem sin tro det? Det snakker om her. Jo, det jøder og greker sin tro. Og greker, det kan si at det alle andre som ikke jøder. På den tiden så var det greker på en måte, men i dag så det, ja, så det alle andre som ikke jøder. Så det gjelder oss. Så her det helt klart en tro som jøder og greker trenger, og som jøder og greker har. Og man kan ikke putte inn Jesus her heller, for her kan man ikke si at det får være den som Jesus. For tro her sånn et verb, ikke et personlig pronomen for eksempel. Det er et verb, ikke et personlig pronomen. Og i neste vers her også står det at det egentlig kommer inn på det som jeg allerede har nevnt her, at troen starter med Jesus. For i det åpenbares Guds rettferdighet, av tro til tro, slik det står skrevet, den rettferdige skal leve ved tro. Så igjen så det er snakk om to typer tro, egentlig igjen her sånn. Troen starter med Gud, hans tro til vår tro. Og ved denne troen så vi rettferdige, vi blitt rettferdige. Og vi lever ved denne troen også. Og ved denne troen så har vi blitt rettferdige. Og det vi tror at vi rettferdige. Og det starter med hans tro til vår tro, at vi får tro, og vi velger å tro. Og når vi har valgt å tro, så vi rettferdige, og vi lever, velger å leve ved tro. Når vi velger å leve ved tro, så har vi også den rettferdigheten ved tro. Så igjen, bare husk dette her sånn, for å forklare dette enklest mulig, at det er to typer tro det snakker om. Det er snakk om Jesus sin tro, ja, og vår tro. Og vår tro må være på Jesus, og den vil aktivere hans tro. Vår fokus må være på Jesus, og det vil aktivere også hans tro. Og igjen så det viktig å se på hva vår tro går ut på. At vår tro går ut på å ta et valg. Det det først og fremst handler om, ta et valg. Om man setter sin lit til at dette her sant. Det det vår tro handler om, er å sette vår lit til, og det det som jeg egentlig snakket om forrige del. Om vår tro. Jeg snakket ikke om så mye om Guds tro, men jeg snakket om vår tro. Og vi trenger tro på den måten at vi trenger å ta et valg. Vi trenger å ta et valg om å stole på Jesus, om å se på Jesus, om å ikke se på, våre egne ting og våre egne gjerninger, for eksempel. Mange som setter vår lit til egne gjerninger, og har tro på egne gjerninger. Ikke sant? At hvis jeg bare gjør disse tingene her sånn, da vil jeg bli helbredet, da vil jeg være frelst, da vil jeg være rettferdig, da vil jeg være hellig. Hvis jeg bare klarer å leve et hellig nok liv, så vil jeg være rettferdig. Nei, du blir ikke rettferdig ved gjerninger. Og Bibelen veldig klart på det. Romerbrevet veldig klart på det.
Du blir ikke rettferdiggjort ved gjerningene dine. Det er kun tro som gjør deg rettferdig. Troen er det eneste som gjør deg rettferdig. Og tro igjen er, her er det snakk om å sette vår lit til det Gud har gjort, Jesus har gjort for oss. Velge å tro det. Det er ikke en følelse, det er ikke noe du trenger å stresse å få til. Det er bare å velge å tro det. Velge å tro det. Så jeg håper at jeg gjør ting tro litt enklere for deg her sånn. Her sånn nå. Jeg håper det. Jeg håper at du ser disse tingene litt klarere, og at det hjelper deg. Jeg håper virkelig det. Jeg håper ikke jeg gjør deg mer forvirret, og gi meg så gjerne noen kommentarer hvis du ønsker det på Facebook, for eksempel. Så gi meg gjerne noen kommentarer hvis det er noe du lurer på, eller hvis det er noen spørsmål, eller at det er ting som kanskje ikke er klart for deg. Så gjør gjerne det, og noen ganger så hjelper kommentarer meg en del, selv om det er negative kommentarer, så hjelper de meg av og til, for det får meg til å tenke litt, og studere egentlig Guds ord enda mer. Og hans tro, den er der også, allerede i deg. Og du trenger bare sette din lit til det. Som sagt, i Galaterne 5.22, så snakkes det om de forskjellige åndens frukter. Og når Paulus ramser opp åndens frukter her, sånn, så sier han faktisk en av åndens frukter er tro. På norske oversettelser er oversatt det til trofasthet. Men hvis du går på King James, eller går på grunnteksten, så vil du se at det står bare tro faktisk der. Det står ikke trofasthet, men det står tro. Så tro er faktisk også en av åndens frukter. Og det er hans tro det jeg snakker om, som er allerede der i oss. Den bor allerede der i oss. Og åndens frukter også, den er allerede, du har kjærlighet, du trenger ikke å prøve å stresse og få til kjærlighet. Tålmodighet er der, alle disse tingene, det er blitt en del av deg, det er til og med en del av din natur. Det er en del av deg allerede. Men du trenger å få øynene dine opp for det som allerede har skjedd. Og det som allerede bor på innsiden av deg, og så videre. Og for å gjøre det så trenger du faktisk tro. Du trenger å velge å tro det. Velge å tro at det er sant. Og din tro handler om å velge å tro at noe er sant. Derfor når du leser det i Bibelen, så må du velge å tro at det er sant. Men du har et valg om å velge å tro at det er ikke sant, eller du har et valg om å tro at det er sant. Det er ditt valg. Og det er ikke sånn at selv om vi lever under nåden nå, så er det sånn at da kan vi bare kaste bort tro på en måte. At vår tro spiller ingen rolle lenger. Jo, det spiller fremdeles en rolle. Du må fremdeles ta et valg. Det er derfor jeg gjentar meg selv på dette her, at tro er et valg. For hvis vi på en måte ikke ser det heller, så er det lett at vi faller inn i loviskhet igjen, egentlig. For vi prøver å prestere tro. Men du trenger ikke å prestere noe. Du bare trenger å ta et valg. Og noen ganger så trenger du å ta det valget igjen og igjen og igjen, egentlig. Og det er noe som jeg skal si litt mer om det neste del av denne undervisningen. Jeg ønsker ikke å gjøre disse undervisningsdelene for lange, så jeg skal komme tilbake igjen til det. Og den siste dag som jeg ønsker å ta med det også, at i de siste årene som jeg allerede nevnte, men jeg bare ønsker å ta det med på nytt igjen også, at i de siste årene så har det kommet en bevegelse som går ut på dette her, at vi har fått en ny åpenbaring av dette med nåde. Og hva nåde vil si, at vi ikke er under loven lenger, at vi ikke er under de 10 bud. Jeg var en slik person som trodde at jeg selvfølgelig vet det, at vi er under nåden. Jeg hørte hele tiden jeg var liten gutt, så hørte jeg, ja, vi er under nåden, vi er ikke under loven. Paulus sier jo det. Sier det veldig klart, ikke sant? Han sier at vi er ikke lenger i Romerne 6. Så snakkes det om det. Om at vi er ikke lenger under loven, men under nåden. Så jeg hørte det. Jeg hørte det gjennom alle år egentlig. Men likevel så falt jeg inn i den grøfta at jeg faktisk at jeg trodde feil. Jeg trodde feil om hvem Gud var. Jeg trodde allikevel feil. Jeg trodde det var noen gjerninger som jeg måtte gjøre for at Gud skulle bli fornøyd med meg, for at Gud skulle kunne gjøre noe, for at Gud skulle på en måte helbrede meg og så videre, så var det noe jeg måtte gjøre. At det var noen gjerninger som jeg måtte gjøre. Hvis jeg bare levde hellig nok. Hvis jeg bare prøvde å faste. Hvis jeg bare prøvde å be nok. Hvis jeg bare gjorde disse tingene nok. Hvis jeg bare klarte å leve hellig nok.
ikke falt i for mange synder, og så videre. Og jeg trodde på nåden på en måte, jeg trodde det var nåde for mine synder, men jeg prøvde på en måte hele tiden å leve et perfekt liv, perfekt kristenliv. Og jeg prøvde det i min egen tro, i min egen kraft. Så prøvde jeg å få det til. Men jeg fikk ikke det til. Og en dag så var jeg så frustrert. Og jeg var egentlig nesten klar til å bare kaste vekk alt sammen. Og jeg var misjonær, så jeg liksom, men det var ikke bare gi avkall på troen sin og liksom dra hjem igjen på en måte. Jeg har vært liksom på full tid i nesten 20 år. Og, men jeg var i en troskrise, hvor jeg ikke helt visste om det jeg trodde på egentlig var sant. Jeg visste ikke helt om jeg lenger trodde på det. Fordi jeg prøvde så mye jeg kunne. Jeg prøvde så mye jeg kunne å leve et hele liv, ha et rent tankeliv. Jeg prøvde på alle disse tingene, og jeg fikk det ikke til. Og jeg tenkte hele det. Jeg hadde på en måte sånn, jeg gikk konstant rundt egentlig med fordømmelse. Jeg tenkte at jeg måtte prøve mer, jeg måtte tro mer, jeg måtte prøve å få til dette her mer. Men en dag så ga Gud meg denne åpenbaringen. Jeg tror hvis du har hørt på meg før, så vet du hva som kommer. Men Jesus fortalte meg dette her. Det eneste du trenger å gjøre er å vite at jeg elsker deg. Og for så vidt var det noen år etter dette at jeg også hadde denne troskristen. Og jeg hadde nesten glemt det Jesus hadde sagt. Gud hadde sagt til meg noen år før. Men Gud ga meg denne åpenbaringen på nytt igjen. Og litt om dette med identitet. Hvem vi er. Hvem vi i sannhet har blitt. Og hvem som har blitt forenet med oss, men også hvem vi egentlig er som personer. Og jeg begynte å se at jeg var ikke synd, og så videre. Og det var en stor åpenbaring for meg. Jeg har ikke tid til å gå inn på det nå. Men det var en stor åpenbaring for meg. Så på en måte mye av den nådeforkynnelsen som har kommet de siste årene, har vært med på, og det som er med mitt poeng, har vært med på å hjelpe meg på så mange områder. Det har satt meg frihet på så mange områder, og det har styrket min tro. Det har styrket min tro på Jesus, det har styrket min kjærlighet til Jesus. Og kjærligheten som jeg har til Jesus, det er også en tro, ikke sant? Mine barn elsker meg, og jeg elsker mine barn. Og den kjærligheten de har til meg gjør at de stoler på meg. Og stole på er igjen tro. Så som sagt, i de siste årene så har dette vært en stor åpenbaring for meg, en stor hjelp for meg egentlig, denne undervisningen som har vært. Og mange har opplevd denne friheten, at vi ikke er under loven, at vi ikke er under 10 bud, at vi har sett denne friheten det er i Jesus, at det handler ikke om at vi skal stresse og få det til, og prøve å tro, eller prøve å få til disse tingene. Og vi har blitt egentlig, vi føler at vi har opplevd en ny frihet. Men plutselig på den andre siden igjen, så begynner vi å bli litt redd, når det handler om at det kanskje står litt på oss også. Kanskje det står litt på oss. Som dette med tro. At det kanskje handler litt om vår tro også, og så blir vi litt usikre, og så blir vi litt redde, og vi er litt redde for å komme, på en måte skli under dette med fordømmelse igjen. Som sagt, så levde jeg under masse fordømmelse. Jeg hadde veldig mye fordømmelse. Konstant fordømmelse. Jeg tror at hvis jeg hadde glemt å bekjent en synd, så hadde ikke Gud tilgitt meg. Og jeg var redd for det hele tiden, at jeg hadde gjort en eller annen feil, eller gjort en eller annen synd, og Gud ville avvise meg. Og jeg gikk konstant rundt med fordømmelse. Men så fikk jeg se denne sannheten om at jeg ikke er under fordømmelsen. At jeg er fri. At jeg ikke er under loven. Og så er det noen som kanskje som på en måte går litt på andre siden igjen. Fordi når vi igjen hører dette her, at det handler kanskje litt om vår tro. Eller handler kanskje om noe som vi... Det står litt på oss også. Og så blir vi litt redde. Og så kanskje lager vi til og med kanskje teologier som ikke helt... her i henhold til Guds ord. Fordi vi er litt redde. Og det er frykt, rett og slett, som gjør det. Og frykt kommer ikke fra Gud uansett. Den fullkomne kjærlighet driver all frykt ut. Men der det er frykt, så vil også kjærligheten forsvinne, oppå si. Og vår åpenbaring om Gud og Guds kjærlighet, den vil egentlig forsvinne litt, hvis vi tillater frykt å komme inn. Så ikke la frykt få lov til å komme inn. Tro hans kjærlighet. Sett din lit til hans kjærlighet uansett. Og det er det handler om. For det handler fremdeles, det står en ting som står på deg, og det som jeg har sagt igjen og igjen og gjentatt meg igjen og igjen, det er våre valg. Så selv om Jesus har vunnet over seier over alt,
Han har vunnet seier over din synd, over din sykdom. Han har vunnet seier over, over alle makter og myndigheter. Ikke sant? Det står veldig klart egentlig. At han stilte dem åpenlyst til Gud, han viste seg som seierherre over dem på korset. Han snakker om djevelen og dæmoner og så videre. Han har vunnet seier over fienden, han har funnet seier over synd, over syndens makt, over sykdomsmakt også. Og alle disse tingene, han har gjort det. Han har vunnet seier en gang for alle. Det er ikke en seier som du må prøve å få til. Det er hans seier, ikke din seier først og fremst. Og ja, alt er ferdig, alt har gjort ferdig. Alt har Jesus gjort. Men det er en ting som er viktig, og det er å se, og det er at våre sinn har ikke blitt fornyet helt ennå, rundt dette her. Og det er fremdeles vår oppgave og valg å fornye våre sinn. Og det igjen handler om vår tro. Det å fornye våre tanker handler faktisk om vår tro. Og vi må ta et valg om å fornye våre tanker. Og det er vår tro, ikke Jesus sin tro. Det er en ting som vi trenger å gjøre, er å fornye våre tanker. Så det handler ikke om at vi må legge oss under bud og regler og så videre igjen, det handler ikke om det. Men det handler om at vi må ta et valg om å fornye våre tanker og tro det som står der. Tro Jesus sine ord, tro på ham. Tro på det som Jesus har sagt. Og tro på det som Jesus allerede har gjort for oss. Så det var det jeg hadde for deg i dag. Jeg har en liten del til av den undervisningen, så få med deg også den siste delen også. Jeg skal snart snakke om Markus 9, 17, der det er en mann som handler om at, som sa dette her, jeg tror, hjelp meg i min vantro. Så det er egentlig hovedskriften for det jeg skal, eller ja, hovedoverskriften for det jeg skal si neste gang, eller om det er å tro nok. Jeg skal snakke litt mer om det og prøve å tro nok. Så det var det jeg hadde for deg i dag. Så Gud vil signe deg, og hvis du også skulle ønske å støtte oss, og støtte meg og min kone også for så vidt, i den tjenesten vi gjør på nettet, det med undervisning som vi gjør, og ting vi gjør ikke av seg selv, og vi står også en tjeneste her ute som jeg jobber i Nord-Thailand. Så hvis du skulle ønske å støtte oss i det, og være med oss, og gi en gave til oss på en eller annen måte, så føler jeg fri til å gjøre det. Og du kan bruke et kontonummer som du finner på bibelundervisning.com, eller du kan også bruke Vipps på 990-354. 990-354. Så føler jeg fri til å gjøre det. Så det var det jeg hadde for deg i dag. Gud velsigne deg.